ved et vann i et grått Østblokk land i et støvete kott. Halla! Der bodde Askepott i et sykt kjedelig land. Jeg trist og alene. Bare dyr liker meg. Og min stemor ung. Skikkelig ung. Da må vi lure ham til å invitere oss på ball, slik at du kan gifte deg med prinsen. Men hvorfor gjør du så inn i kusten da? Hei, jeg konge! Vi på balkongen. Du blir ikke med, du må sortere de her. Oh, nei! Og jeg som hater å sortere! Erter og krrrr. Er det dere som skal hjelpe meg å sortere? Hæ? Nei! Vi er duer! Du skal være glad vi ikke drit i håret ditt. Ja, bare gå, du. Så gjør vi drittjobben for deg. Du er klar over riktig, vi har hender i gang! Da ses vi på ballet, da vi klubber oss i prinsen fra siden. Morsene tar og skjøtter på buska. Oi, oi, oi. Hvem de der? Og hvor egentlig prinsen? Jo, nå skal du høre han ute med de der jaktkompisene sine. Nei, kompisene. Ja, ja. Sist! Hei! Hei! Ja, altså, prøve. Kjedelig. Åh, skulle ikke du være på slottet nå, prins? Ballet er jo snart. Det ballet, det bare noe mamma og pappa prøver å sette i gang. For de tror de kan gifte meg bort med en dame. In your dreams, herre! Åh, de kan jo bare prøve seg! Jeg har ingen dame klar å stemme deg! No. Noen gutter liker pupper, andre liker ben. Men jeg vil heller dra på jakt og leke slåss i sneen. Pappa raser, mamma naser, men det bruker meg. De må slutte, for deres gutt skal aldri gifte seg. Nei, sånne jenteting har aldri brytt meg det grann. Jeg en skikkelig mann etter mann. Og jenter så kjedelig og ekle min sann. Jeg en skikkelig mann etter mann. Deres høyhet! Deres høyhet! Leksene, prins! Leksene! Og sånne lekseting har aldri brytt meg det grann. Jeg en skikkelig mann etter mann. Hvorfor de slik med meg? Det noe jeg som står for undervisningen her. Kan ikke hele lesbene gjøre disse leksene? Jeg skjønner ikke det der, altså. En rull musselin, to ruller guldstrå, tre dvalgfløyel som blir nok til slepe, 40 all himmelblåsa ting og 5 all kantebånd av gull. Og det må faktisk være gull. Og ikke glem noe nå da. Skjønte du alt dette her? Ser det ut som jeg skjønte dette? Bare fiks det. Herregud, dette her ikke jobben min. Kom og kompen. Send det bud. Altså, hva faen rull med musselin? Jeg en hestepassar, dette jeg. Ikke en kjort.
den tyske sletten. Hun fører Vesteuropas vinjende håret. Ikke kjappe fløyelskjoler, et malet kattebånd. Må kan noen please fortelle, hva en alen? Skal jeg ha noe for å begynne det første inne? Åh, bare kjøp det som faller ned på den søte lille nesetippen din, du. Hæ? Jeg sa bare kjøp det som faller. Hva du sa, hvorfor skal jeg gjøre det? Hvem av oss det som har hovedrollen? Hun der gone! Hun snakker med dyr. Men jeg har ikke noe valg. Så gjør som du vil. Tenk at dette eventyret ikke handler mer om mer. Og hva jeg må gjennom for å gjøre folk happy. Vi sier takk for hjelpen. Nå et kjøkken klut. Nå jeg nødt i huet. Tre nøtter faktisk. Askepott, jeg fikk noen nøtter i kjeften på vei hjemme fra byen. Åh, det har jeg egentlig lyst til å høre mye mer om, men jeg synes det litt på kanten. Finne da! Finne! Finne da! Finne da! Finne da! Asj! En død ful! Sånn der kvalmatt jeg ser. Aske i fjeset, men ingen soper! Soper! Jeg tror vi skal gå på ballen nå, prins. Ja, men det var en ut opp i tre der borte med sånn griselekker, sånn Robin Hood-kostyme. Men din fremtidige kone, vent da! Kom! Han hadde tights! Han hadde tights! Det bula overalt! Han hadde tights! Si at de skal spenne for stallgutten, og be dem om å rulle ut løperen hele veien frem til sleden. Så jeg ruller det ut, det er kvinnfolk. Hva sa du nå? Ingenting. Alt dette skal være sortert innan jeg kommer tilbake. Quinoaen og chiafrøene. Hver for seg. Ikke chia og quinoa, men jeg smaker jo ikke forskjell. Jo, jeg smaker forskjell. Jeg hører klokken tikke ned. Og ballet skal begynne snart. Balle, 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 balle. Jeg traff en ny gutt her i sted. Nå føles alt så fint og rart. Balle, balle, fint og rart. Og balle, balle. Du har kjøpt vanite musselin. En gang jeg Kun en maske på søndag.
fort jeg kan. Nummeret ditt. Du ser jo ikke fjeset mitt. Du ligner på en gutt jeg traff. Ok, det er ganske rart å si. Ingen av oss kan trinne ned på denne dansen. Vi bare går frem og tilbake. Hvem er som helst med 47 i sko. Hørte du det? Det her er sjansen vår. Ta på sløret ditt. Jeg går og finner sko. Tåfis. Sko. Sko. Hun så større ut her i sted. Sko. Sko. Skoen passer. Samme slør da er det henne. Tenk at han skal i det gjennom basert på sko. Men hvorfor rømmer vi egentlig, mamma? Fordi filmen snart er ferdig, og nå trengte vi litt action her. Men du er jo ikke den dama jeg bare møtt i 2 minutter, nesten ikke har pratet med, og ikke aner hvordan ser ut. Du er jo en mann! Det er henne! Ja, det er meg! Men hvorfor hadde du alle disse gåtene? Men hysj da! Og så kom du med løsningene selv. Ja, men hysj da! Det bare var litt unødvendig. Ok, jeg er søtt og sliten. Filmen er ferdig, og det er jul! Ja, og så danser vi! Møte på lune. Du som kan rytte i.